Takk for oppmerksomheten. Og med det sett, ja, Stu, Sigrun... Sleben. Ja, for TV 2. Ja, ah, han høgger da, jeg jobber litt av en tøffing. Jeg tar ikke å ringe han, jeg spør om den kan overflyes. Ja, så må vi hjemme at han monterer hjulet. Ja, denne gangen håper jeg det går bra. Hallo, ja. Ja, da, gitaristen her. Gratulerer. Jo, takk. Da skal vi komme og hente deg, ja. Du har deg, ja. Ja, nei, vi da på loven min da, at ta Sunnøve. Ja, da skal jeg si. Ja, greit, ha det. Han hadde ordet seg med fys, han. Ha det, ja. Mer grøy! Oh, takk så mye, men ungene vil sikkert ha. Nei, takk, vi ikke så glad i det. Er det du sier, da? Ja, morkelig Inger. Åh, du en fisnøse, du. Fisnøs? Fjøsnisse? Jeg blir ingen fjøsnisse, vel. Men jeg liker glad i greit som dem. Ja, ah, jo, jo, vi er kanskje slekt langt ute, da. Jeg hører en bil. Oh. Det er sikkert, Høgård. Er det bilen av den selve? Jo, jeg stod parkert oppe på Blesefjell. Heldigvis hadde jeg reservenøkeren i lomma. Du så den ikke, da? Nei, har den ikke kommet igjen enda? Hva er det dette her for noe? Sølve? Hva skal du ha, Hauger? Uten din innsats hadde jeg aldri klart å få tilbake disse. Ja, takk skal du ha, Hauger. Uten deg så ville jeg kanskje aldri få sett den sølve noe mer, ja. Jeg har deg så lite. Ja, siden det er julaften i morgen, så vil jeg som takk til deg alle få lov til å synge en sang som jeg synes passer bra her akkurat nå. Og alle sammen kan få bli med å spille. Ja, men nå har vi tid til dette, synes vi. Ja, dette takk vi oss tid til, selv om vi ikke har det. Altså, julestria, den kan ta knekken på folk, den, som har det så travel som vekk. Flere tusen muligheter. Vi må finne den rette kombinasjonen. Det er ikke så mange variasjonsmuligheter at det er nå. Det er ikke rattet som er venstre bakhjulet. Nei. Nei, den har vi prøvd. Ja, da har vi jobbet på denne hjula i timesvis. Ja, selv om vi finner den rette kombinasjonen, så er det blitt alt for mørkt å ta den opp i lufta. Ja. Nei, vi tar kveld, karer. Ja, jeg skjønner meg ikke på folket som ikke merker jula sin når de har julskift. Vi må sove på det. Kanskje jeg skal følge deg inn, Inga? Ja, takk, Hilde. Ja. Kyss meg midt i kardangen. Dette går bra. Aldri hver dag. Vi kan ikke gi opp nå. I morgen er det også en dag. Ja, julekveld. Og alle barna venter på meg. Kan bare ikke skuffe dem.